Oi, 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 se nå, vet du, når de har fått inn logo. De har fått inn logoen M for Modexio, fantastisk. Jeg liker det, wow, det blir svært. Det blir skikkelig svært, det greiene her. Men jeg liker det veldig, veldig godt. Jeg vågte ikke å parkere inn i parkeringshuset, for jeg vet ikke om de er helt ferdige. Det ser mer eller mindre ferdig ut nå, da, men bare i tilfelle de holder på med noe, så vil ikke jeg liksom komme i veien og ødelegge for dem, så... Wow, jeg digger dette her. Det er nydelig. Oi, nå har de gravt opp mer her, tror jeg. Graver dere ennå? Har dere... Åja, såpass. Ja, de har ikke kommet så veldig langt da. Men de har funnet kull. Så godt jobba, karrer. Kanskje vi får bruk for kull. Ok, men se, det er jo fantastisk. Jeg sa vel egentlig til Emmet at jeg vil ha en fasade som er litt rødlig, og jeg vil gjerne at det skal være i bacon-skiva og litt sånne ting. Men det var en eller annen grunn så var det flere i møte hos ledelsen som mente at nei, det er en dårlig idé. Så jeg liker litt at Emmet har tatt kontroll, jeg, da, for dette her ser meget, meget bra ut. Der oppe er kontoret mitt. Så vi skal se på kontoret mitt. Jeg skal ha sånn hjørnet kontor der oppe, jeg, så det blir nice. Oi, her var det ikke mye da. Jeg trodde liksom jeg skulle teste ut mod i dag, jeg, men ok, ja, greit. Hei Gustav! Hei sjef, alt bra? Jo, alt er bare helt topp. Se hvor fint det er blitt der borte. Hvordan går det med deg? Jo da, jeg har det supert. Ja, men så bra. Det er meget, meget bra. Det var en som var og tok bilder av labben i går. Jaha, ok. Snakket du med han? Ja, jeg har pratet med han, ok. Så, altså det er jo litt hemmelig dette her, så vi må jo passe litt på. Ja, Villager 43822. Aha, så han heter det, ja, ok. Villager 43822. Ok, men det er litt hemmelig og sånn, som jeg sier, så vi må passe på at det der ikke kommer bort og sånn, fordi de driver spionere, det er derfor de tar bilder og sånn, så skal sende dem bort neste gang. Ja, flott. Vi ses, ja, vi ses, Gustav. Ok, jeg må snakke med Emmet, han er sikker her borte, som vanlig. Åh, den der M-en ble bare større og større, den jo nærmere kommer. Åh, wow, så svært at det her er da. Det er høyt, skikkelig, skikkelig høyt. Der er Emmet. Oh, vent, hei. De har jo faktisk fått opp lobby og greier her nå. Oi, og så springer jeg sånn fort her nå. Nice. Jeg liker det. Jeg liker dette her, Emmet. Dette her er meget, meget bra. Hei, Alexio. Hei, sånn, Emmet. Wow, sier jeg bare. Fornøyd så langt? Ja, veldig, veldig fornøyd jeg, Emmet. Dette her er bare helt utrolig. Ja, mulig vi kanskje overdrever litt grann. Ja, det er litt stort, kan du si. Det er litt stort og sånn. Men det betyr at de får et stort kontor og sånn. Jeg vil gjerne se på kontoret mitt også. Kontoret er ikke klart helt enda. Ah, ok. Ah, jeg ville vise frem deg, men vi må få fikse det. De jobber fortsatt i overetasjen. Ok, ja, men det er bra. Det er veldig good. Vi trenger deg til å teste ut chisels and bits. Ja, for saken er det at jeg og Emmet og ledelsen har pratet litt om det, at vi vil ha litt design på ting og tang, og da må vi til med chisels and bits. Jep, fint om du kan finne ut av det. Det skal jeg gjøre, så vi ses. Lykke til, sier han. Jeg må bare inn og se det til deg, Emmet, for det er wow. Hei, Sam. Hei, hei. Wow, se her, vet du. Her driver de og jobber med... de holder på å installere ventilasjon. Haha, nice. Er dette her som blir heisen? Fancy. Nei, jeg liker det. Ok, så her blir heisen. Ok, kult. Ser ut som den er i drift enda. Wow, se her, vet du. I dag, 14.2.2018... Huller vi denne? Ok. Jeg vet ikke hva det der betyr, men... Greit. Og se her, vet du. Her driver de og sprenger. Wow! Det blir skikkelig laboratoriet, dette. Jeg liker det. Jeg liker dette her veldig godt. Og se her. wow, så stilig. Ok, flott. Men jeg er nødt til å jobbe litt. Emmet, jeg skal finne ut av chisels and bits. Jeg skal gjøre jobben min, jeg også. Så jeg jobber bare her en dag i uke, mens jeg er her i nesten 24 timer i døgnet. Så, ja. Ok, så den modden jeg skal se på i dag heter så mye som Chisels and Bits. Det er en mod som er lagt av en som kaller seg for Algorithm X2, og det er faktisk den samme som har lagt Applied Energistics 1 og 2. Jeg er veldig stor fan av modderne hans, på grunn av han lager kvalitetsmodder. Enkelt rett, det er kvalitetsmodder. De fungerer meget, meget bra. Så jeg har gledet meg til å teste denne modden her. Faktisk lenge før vi i det hele tatt tenkte på denne laboratoriet, så har jeg gledet meg til å teste ut denne modden her. Det er ikke noe stor mod, men den er genial. Så, oppi kista her så har jeg litt av hvert som jeg skal bruke. Først og fremst har jeg en Diamond Chisel. Det er verktøyet du bruker for i det hele tatt kunne bruke denne modden her. Jeg har også lagt inn litt forskjellige blokker og sånn her. Jeg skal ta med meg en stone-blokk.
Det er litt forskjellig her. Du har noe chiseled fluid bit tank, du har tape measure, diamond bit saw, og så har du wooden wrench, og så har jeg jo lagt inn noen greier vi skal teste litt og sånn her. Man har noen form for designs og sånne ting. Ok, så chisel er rett og slett så enkelt som det er at hvis jeg plasserer en blokk, så kan jeg holde en chisel i hånda, og da kan du se at han faktisk plukker ut alle pikslene individuelt, som, altså markerer de. Er ikke det fantastisk? Jeg tenker det. Ok, så, det betyr at hvis jeg går på hjørnet her nå, så kan jeg høreklikke. Nei, jeg bare tuller, det er ikke høreklikk. Jeg bare løg litt. Venstre, sånn. Og så her. Du kan faktisk hogge ut bits. Jeg digger det, det er fantastisk. Så du kan lage hva form du vil på steiner og alt mulig. Det er steinbra. Ok, så, og det som er så tingen da, det som er så tingen faktisk, er det at du får nå chisel bit stone. Så det vil si at jeg får masse sånne bittesmå steiner, og det kan jeg faktisk plassere, så jeg kan bygge i miniatyr om jeg skulle ønske det. Og jeg kan plukke de opp igjen, som du så der. Jeg kan for eksempel bygge meg et lite tårn, eller et eller annet sånt, megastort tårn, bare av bits, for eksempel. Og hvis de vil, så kan jeg også gå inn her og plassere de sånn, eller jeg kan plassere de oppå her. Så du kan gjøre mer eller mindre hva enn du vil. Altså, hvor genialt er ikke det å lage en mod som faktisk gir oss muligheten til å manipulere blokkene? Akkurat sånn som jeg vil. Det er fantastisk. Nå kan vi lage en ball om å ha lyst til det. Ok, og det som er litt viktig å få fram med en gang når det gjelder chisels and bits, det er det at inne på options og controls så er det veldig mye hurtigtester på chisels and bits, men det er ingenting som er suttet til noe, så du må sette det opp selv. Det jeg har gjort er at jeg har suttet opp undo og redo, sånn at når jeg trykker I, så tar jeg undo, da kan du se at jeg plasserer det tilbake. Og trykker jeg O, så tar jeg redo. Så da gjør han det om igjen. Så det er ganske nice, hvis du feiler litt og sånn, så kan du rett og slett bare spole tilbake, spole etter frem sånn. Det er ganske genialt at han faktisk har tenkt på det, og gitt oss den muligheten, for det gjør ting mye lettere når vi skal bygge og sånne ting. En annen ting du kan gjøre med denne modden her, eller når du har en sånn chisel i nevene, det er at du kan holde inn alt, og da får du opp en liten meny. Her har du small cube. Det er den jeg... Nei, det er ikke den jeg holder på med nå. Skal vi se... single bit. Der har vi single bit. Hvis jeg holder inn alt og går på line, for eksempel, så kan du se at hvis jeg peker på denne siden av blokken, så får jeg en line som går rett igjennom på denne måten. Og da kan jeg hugge ut linjer nedover på denne måten. Oi, nå trykte jeg litt feil. Hvis jeg tar oppå der, så går det nedover. Ikke sant? Så på den måten så kan du skjære ut linjer med ett klikk, og fortsatt så får du det som bits. Ganske genialt. Så kan jeg bare ta undo. Jeg digger det. Ok, og så har vi plane. Det er rett og slett at du slår av en hel plane. Sånn som det. Du får masse bits i inventorien som du kan se. Sier jeg tar hele denne her nå, mer eller mindre. Nå begynner det å bli fullt. Ikke sant? Så det du kan gjøre for å løse det problemet der. Jeg skal bare ta tilbake. Nei. Sånn. Er det en hel blokk det nå? Ja. Det du kan gjøre er å hente deg en... bag. En chiseled bit bag. Problemet er bare det at jeg får en sånn error her. Det går ikke an å jukse den frem, tydeligvis. Så jeg er nødt til å finne oppskrift på den her. Jeg trenger en chiseled bit og så noe ull. Ok. Og så den i midten, og så blir det bare en sånn sirkel rundt her på denne måten. Og da har du en chisel and bits bag. Og det fungerer sånn at når jeg nå tar ut ganske mye her, sånn som dette, så havner det ikke i inventoryen min, men det havner i stedet for i chisel bit baggen. Aha! Og den kan jeg høreklikke på, og her har du alle bits og sånn, og legger merke til at den legger i mye bedre stacks inni her. Ganske nice. Jeg kan fortsatt bruke undo og sånne ting rett ifra baggen. Hvis jeg prøver undo for å fikse det hjørnet der nå, så står det not enough bits og chisel durability. Så det vil si at nå har ikke jeg flere bits, for jeg brukte jo den i oppskrifter der. Og det kan også, som det stod chisel durability, det kan være at den chiselen her rett og slett er blitt ødelagt. Så det er en ting å være litt obs på. Du kan selvfølgelig ikke bruke undo for å jukse deg frem og sånne ting. Og så kommer vi til en enda, litt sånn, enda kulere ting. Hvis jeg tar single bit her nå, og slår ut en firkant eller et eller annet inni der. Sånn, på den måten. Så kan jeg faktisk gå og hente for eksempel orange concrete. Sette den der. Og så kan jeg hente ut bits herfra. Bare hente ut en del. Og så kan jeg faktisk plassere de inni en annen...
mulig det feilet litt grann. Jeg tror det var jeg som prøvde med feil. Ok, men uansett, det betyr at du kan faktisk kombinere bits og lage akkurat hva type blokker du vil. Så på denne måten så kan du faktisk lage på en måte egne type blokker, ikke sant? For eksempel så går det an å plukke ut de mørke pikselene her, og så kan du for eksempel skrive noe inn i stein og sånn. Veldig, veldig stilig. Jeg liker det. Og fortsatt så kan vi ta undo, og det vil da påvirke begge blokkene så lenge jeg har bits til å ordne alt da, selvfølgelig. Nothing to undo. Ok, da har jeg lært noe nytt som jeg ikke var klar over, og det er det at det er en undo-kø. Det vil si at nå har jeg brukt opp køen min, så nå husker han ikke det. Det er så lenge siden at nå husker han ikke det. Så der har du noe å passe litt grann på, tydeligvis. Small cube. Small cube er rett og slett at du slår ut noen små cubes om gangen, på denne måten. Så sånn fungerer den. Og så har vi medium cube, som er en medium cube, som da er litt større, som du kan se. Og så har vi, redo, sånn. Og så har vi også large cube, som da er en large cube. Så hvis du trenger å fjerne ganske mye på en blokk, så er det liksom en rask måte å gjøre det på. Ikke sant? Det er det som er poenget mitt der. Same material. Den er ny. Den har jeg faktisk aldri sett før. Hva vil det si? Kan jeg gjøre sånn? Så da henter han ut alt av samme materiell da. Og hiver hele blokket inn som chiseled bits. Kan det stemme det? Det må jo nesten være det, for han tok jo hele blokket. Og så har vi drawn region. Drawn region er rett og slett det at hvis jeg trykker for eksempel der, og så drar jeg på denne måten og slipper, så hogger han ut den delen. Ikke sant? Så du kan liksom på en måte gjøre sånn, og så ned her, sånn, så liksom skjer du ut større deler om gangen. Helt genialt dette greiene her. Jeg elsker denne modden. Ok, neste er Connected Pane. Den er litt komplisert å forklare. Men hvis jeg nå for eksempel gjør sånn som dette her. Sånn. Hvis vi har han på Pane, ikke sant, så vil jo det si at når jeg sikter på den flaten da, så tar han vekk den flaten. Helt ned til bakkenivå her, ikke sant? Men hvis jeg har han på Connected Pane, så går han bare ned til neste flate, ikke sant? Så han går liksom ikke helt igjennom, og det er litt genialt. Det neste er Connected Material. Connected Material er... Kan det være at han henter... Det skal vi finne ut av. Jeg tror det kan ha noe med at han faktisk henter ut, hvis jeg gjør sånn som dette her nå, sånn cirka, ish. Og så tar jeg Connected Material, ja, da tar han, altså nå har jeg på Pane, men han velger kun det materialet jeg sikter på. Hadde jeg hatt vanlig Pane, så går han igjennom alt, uansett om jeg sikter på den eller om jeg sikter på den, ikke sant? Supert, ok, og så har vi... Ja, men da har vi gått igjennom alle da, faktisk. Flott, supert. Ok, da skal vi videre til neste steg. Og det neste steget er at jeg har lyst til å teste ut noen teorier som jeg ikke aner om fungerer. Og det er det, hvis jeg setter ned et gjerde, kan jeg kjøre bits på den? Nei, ok, greit, da vet vi det. Kan jeg gjøre det på en seng, for eksempel? Nei, ok, men da vet vi det, da har vi fått testa det. Jeg ville bare bekrefte om det fungerte eller ei. Jeg glemte vel å forklare en ting her som kanskje er litt viktig. Det er det at hvis du knuser deg inn i en blokk på denne måten her, for eksempel. Sånn, så er det liksom en skade i den blokken der, ikke sant? Wow, så mye finere Minecraft hadde vært hvis du faktisk kunne gjort dette her som en standard, at det hadde vært en del av landskapet. Men det er noe så. Jeg blir litt gira. Men saken er det at du kan faktisk knuse av blokken, og når du tar med deg den blokken, så er den blokken på den måten, som du ser. Og hvis du holder inn i shift og roterer på hjulet, så roterer du blokken. Det er ganske genialt, så jeg kan sette den for eksempel der. Det du også kan gjøre, er at du kan grabbe en wooden wrench. Og den fungerer sånn at hvis jeg sikter på den delen, så vil han snu på den aksen. Ikke sant? Så nå snur han rundt den veien. Tar jeg opp på toppen her, så snur jeg rundt den veien. Tar jeg her, så snur jeg rundt den veien. Så du kan bruke denne wrenchen her til å rett og slett snu blokker og sånne ting. Jeg digger dette her. Dette er så fantastisk.
Det er også noe som heter Diamond Bitsaw, og den fungerer sånn at hvis jeg hiver en stein inn her, så kan jeg legge saga på toppen, og da får jeg Chiseled Rock, som gir rett og slett da, på en måte en slab. Jeg kan også legge den på siden her, og da får du en slab andre veien. Så ja, her kan du faktisk enkelt lage slabs av alle typer blokker, og du kan nå lage stående slabs. Fantastisk. Jeg skal ikke gjøre det, for det er liksom ikke så all verden å se på, men du har i hvert fall den muligheten. Og så har vi et lite kult verktøy her. Hvis dere ser på Sky Factory-serien vår, så kan det være at du allerede har sett dette her. Men hvis jeg holder inn alt, så er det akkurat samme opplegget. Her har du distance og bit og blokk, og så kan du velge farger her. Så hvis jeg velger rødt, for eksempel, og så velger jeg distance. Hvis jeg høyreklikker med denne teiperullen her, eller det er ikke en teiprull, det er sånn målebånd, så kan jeg flytte meg bakover og stoppe for eksempel der. Og da vet jeg at det er 8 meter og 8 bits. Det vil si at det er 8 blokker pluss 8 bits på den lengden der. Jeg kan nå ta oss og måle denne veien. Du kan sette inn hvor mange mål du vil. Ekstremt kult verktøy når du skal drive med jobbing og sånne ting. Nei, du kan ikke even så mange som du vil. Det rever seg med grensning. Men uansett, sånn fungerer i hvert fall den. Holder du inn i shift og høyreklikker, så forsvinner det. Så det er litt nice. Du kan nå ta på bit. Da måler han rett og slett bits i et område. Så da vet jeg at det er 2,8 der, og så er det 1,10 der. Nice. Og så kan vi også ta blokk, og det er vel denne du bruker mest egentlig når det kommer til bygging. Den fungerer sånn at jeg måler nå at det er 10 meter den veien, og jeg vet også nå at det er 10 meter den veien. Hvis jeg nå for eksempel tar og så grabber det jeg er her, og så lager vi liksom et nivå opp på denne måten, og så fjerner jeg sånn. Så hvis jeg holder inne der, og går ned der til for eksempel, så ser man at det er 3 meter i høyden, det er 5 meter der, og så er det 7 meter der. Så det er veldig fint når du skal måle opp rom og sånne ting. Fantastisk! Jeg tenker denne måten her. Som sagt, Algorithm som lager de moderne her, han er genial, for han tenker på absolutt alt. Ok. Og så kommer vi til det som heter Chiseled Fluid Tanks. Nei, Fluid Bit Tank. Hvis jeg tar og grabber i lavabøtta og i vannbøtta, det kan være hva som helst egentlig, men hvis vi bare bruker det nå som et eksempel, så kan jeg hive lava inn i den, og så kan jeg hive vann inn i den. Og det som er så kult nå, det er at jeg kan høyreklikke her, så får jeg faktisk ut lava chisel bits. Så ja, du kan faktisk bygge i miniatyr lavablokker og sånn. Det er litt sånn rart, men du kan gjøre det. Og samme kan du gjøre med vann. Oi, sant. Samme kan du gjøre med vann, så da kan du rett og slett lage deg et lite fascinerende ting-tang her ut av både vann og lava og sånne ting. Veldig, veldig stilig. Så, det jeg er nødt til å gjøre nå, det er å bygge et eller annet greier her. Så hvis jeg bare tar noen medium cubes, og så slår ut noen medium cubes inni her. Sånn, og cirka der, og sånn. Og så litt ned her også. Sånn, og der. Der og der og... Ja, vi gjør sånn. Der har vi det. Der har vi min kreasjon. Er det kreasjon dette? Altså creation? Jeg vet ikke om det er et norsk ord i det hele tatt. Men uansett, sånn ser den ut. Fint, ikke sant? Ok. Så hvis jeg tar en positive chisel, eller en positive chisel design, så betyr det at hvis jeg... skal vi se, jeg trenger bare en, så sånn. Hvis jeg holder den i hånda, og så høyreklikker der, da har jeg gjort en kopi av den, rett og slett. Så lenge jeg nå har nok blokker har chisel i nevene, så kan jeg... Hvorfor... What? Hva har skjedd nedi her nå da? Er det jeg som gjør feil? Ok, jeg er litt usikker. Nei, det er på grunn av at jeg har ikke nok, selvfølgelig. Hvis jeg henter... Nå roter jeg her, vet du. Nå roter jeg veldig her. Det jeg skal gjøre, jeg skal ta ut hele den, sånn at man har en del bits. Så, jeg har en kopi av den nå, en positiv kopi. Så det vil si at hvis jeg trykker der nå, så plasserer den kopien ned i bakken. Etter hva retning jeg ser, og så videre, og så videre. Så det er rett og slett en måte å kopiere på, det er det som er poenget med deg. Jeg kan også gjøre sånn, for å faktisk bare snu den, om du ikke har lyst til å bruke wrenchen, men du kan ikke snu alle retninger, ikke sant? Så sånn fungerer det. Og så har vi noe som heter så mye som negative chisel design, og negative chisel design er på en måte det motsatte. Hvis jeg gjør sånn, så har vi den lagret, og hvis jeg nå, du kan allerede se det, det er litt vanskelig å se det på de blokkene her, så kanskje, her, ok. Så hvis jeg høyreklikker der nå, så har jeg lagt en negativ av
den formen inni her, ikke sant? Har ikke det? Eller er det en positiv? Det er vel det som er en positiv, ikke det? Nei, det blir en negativ, det er en negativ, ja. Så det er en litt sånn fin måte hvis du har lyst til å lage huller og sånn, for eksempel. Faktisk, det har jeg ikke tenkt over for nå. Men det er faktisk mulig. Ok, og så er det mirror chisel design. Hvis jeg gjør sånn, og så kopierer jeg den, så har jeg mirror design på den. Men det jeg må gjøre, det er å legge den i en crafting table, og så ta en positiv sånn, for å lage den om til en positiv design ting. Og nå har jeg lagt en som er speilvendt, rett og slett. Så hvis jeg... hvorfor kan ikke jeg få den... ok, det er jeg som roter her. Placement! Så nå kan jeg plassere den der, og da har jeg lagt en som er speilvendt. Eller, han er faktisk ikke speilvendt. For da skulle den være på den siden. Jo, det er han. Hvis jeg gjør sånn... Nei, hvorfor kan jeg ikke plassere den nå? Jeg har ikke nok bits. Så sånn og sånn. Nå er han speilvendt. Det er nesten som jeg har lagt en sofa her. Det er ikke den fineste sofaen, kanskje, men det er noe et eller annet. Men ja, så her... Jeg glemte helt å vise dette her, vet du. Så du har placement, du har additive. Additive er vel at han legger til... Så hvis jeg gjør sånn, ja, så legger han til på det som allerede er der, for å si det sånn. Ganske nice. Og så har vi replace. Da bytter han rett og slett ut rekning med. Så hvis vi gjør sånn, ja, da bytter han det ut. Og så har vi impose, som da er den som rett og slett... Nei, aha! Nå plasserer han det inni jorda og plukker ut wool bits og sånne ting. Vet du hva, dette her er bare helt utrolig. Jeg sa dette var en ganske liten mod, men vet du hva? Dette her er mega, mega stort når du tenker over det. Det er fantastisk mye du kan gjøre. Ok, så da, du kan jo holde en shift, ja, så ser du formen og sånn på hva du har av chisel, så du kan jo forstørre bits for å se hva type blokk det er. Ok, så det jeg tenkte jeg skulle avslutte med, er å lage meg noe litt mer seriøst. For nå har jeg bare lekt meg og trykt og tullet på her, men nå skal jeg lage noe seriøst for en gang skyld. Så, for det har jeg aldri gjort før i Chisels & Bits, så dette skal bli litt gøy. Det jeg vil ha ut er en mørk tretype, spruce. Vi skal ha ut spruce. Vi skal ha en del spruce stående sånn. Og så vil jeg ha iron, tror jeg. Ja, vi tar block of iron. Setter block of iron der. Og så tror jeg egentlig det skal muligens holde til det prosjektet mitt her nå. Jeg aner ikke om jeg får dette til, folkens. Men jeg har lyst til å prøve bare for å utfordre meg selv litt. Så hvis jeg henter ut en del, bits her nå. Cirka sånn. Ok, så. Hvis jeg plasserer en sånn der, og så plasserer vi en der, og en der, og en der. Ok. Kan jeg på en eller annen raskere måte nå plassere flere av deg bortover? Hva skjer hvis jeg holder inn... du kan tegne sånn nå, ja. Nice. Du kan faktisk bare holde inne høyre. Det var ikke jeg klar over. Men det jeg har lyst til å gjøre er å prøve mitt beste på å lage et tønne, men det begynner å gå opp for meg nå at dette her vil ta meget, meget, meget lang tid.
Så ja, jeg ble ikke helt fornøyd med denne her, så jeg tror ikke jeg gidder å fullføre, men det er i hvert fall et tønne med tappekrane og sånne ting. Du ser også der er bånd, liksom sånn jernbånd som går rundt her. Jeg burde kanskje gjort det i annen blokk, for det ble litt sånn kvitt. Jeg har ikke fullført denne delen her. Saken er det at jeg innså plutselig at det tok mye, mye lengre tid enn planlagt, pluss at jeg skulle egentlig lage en mye mindre tønne, men du ble så veldig stor plutselig. Men uansett, her har du i hvert fall en idé på hva du kan gjøre med chisels and bits. Så Emmett og sånn, de ville ha det der inne for å dekorere litt og sånne ting, så det skal de absolutt få lov til. Nå vet de hvordan det fungerer, så nå skal jeg sende informasjonen videre, og så skal Emmett lære resten av arbeiderne hvordan de bruker dette greiene her. Uansett, det var Chisels and Bits. Hvis du vil se mer episoder fra denne serien her, så må du trykke abonner der forbi, og så hvis du trykker bjella, så vil du da få varsel når det kommer en ny episode ifra Modexio. Jeg setter utrolig stor pris på at du tar deg tid til å se på, og så ses vi i en ny episode. Ta-ta!